Vi har her et eksempel på en oppdatering av en tråd som går i bakgrunnen i Delphi. Det er en progressbar her som oppdateres med løpende indeksvariabel som fyller opp denne progressbaren. Og den tråden går i bakgrunnen på den rutinen her, execute-rutinen her på den tråden. Og det er en i-variabel som går fra 0 til 100. Og den i-variabelen den går inn i en rutine her, update progress i formskjemaet, som er deklarert her. Og den kommer som en melding her av progress, og den kjøres inn i en postmessage-rutine melding til hovedskjemaet her. Og det tas igjen her, den meldingen, og kjøres den parameteren i meldingen kjøres inn som posisjonsangivelse på progressbarna. Og det er greit å gjøre det sånn når det bare er en variabel, men hvis det er flere variabler og en datastruktur som skal oppdateres, så blir det litt vanskelig å gjøre sånn. Og da innfører vi noe som heter critical section i stedet. Så det vi gjør da, det er at vi oppretter et objekt her i formskjemaet som heter, kaller jeg for F-section. Ja, vi kan kalle det for F-progress. Nei, vi kaller det for F-section. F-section. Som da er et objekt av typen T-critical sections. Den krever en unit her, som vi må sette inn, som heter sync-objekt. Sync og BJ. Og for at den skal kunne da fungere, så må vi starte den. Den er tilhører formskjemaobjektet. Den står her i formskjemaobjektet. Så vi kan gå på create her. Vi kan ta en kopi av det for å gjøre det enkelt for oss. Vi går på create, og så kan vi her på create legge til at det objektet vi starter, og at vi skriver er lik den f-section lik t-critical section punkt create. Hvis jeg skriver punkt her nå, så kommer det opp forslag punkt create. Sånn. Og da bruker vi denne f-section-variabelen. Det er da en funksjon som stopper andre tråder til å ta kontrollen over komponenter, eller ja, over hovedtråden. Og den bruker vi til å føre over variabelen, indeksvariabelen, som vi har gående her i bakgrunnen. Så det som skjer nå, det er at vi har denne løpevariabelen som går og oppdaterer her. Så den kommer inn her. Så før vi gjør noe mer her, så tar vi også en aktivisering av denne objektet og skriver critical enter. Og det betyr at det stopper tilgangen for andre tråder for å komme inn i hovedtråden for å oppdatere noe som helst. Så da, det vi gjør her nå, det er at vi tar den variabelen som kommer inn som indeksvariabel da, og legger inn en global variabel i selve formskjemaet. Og det kan vi kalle for f-progress da. Så den blir da lik denne a-progressen som kommer inn som en variabel fra den tråden. Og deretter så tar vi og låser opp igjen denne F-section-saken. Section release. Slik at andre tråder kan også komme inn og oppdatere hovedtråden og komponentverdiene. For at nå har vi lagret det som kom inn fra den tråden vi hadde her i en felles variabel f-progress. Den har vi ikke deklarert enda i objektet, så det må vi gjøre. Så vi legger den inn her kanskje.
at vi har en F progress som er Word da, siden andre var Word. Så da har vi fått lagret den i det formskjemaet her, og da kan vi bruke det til å vi bruker det til å sende melding først om at det skal skje en oppdatering, og nå kan vi bruke postmessage-rutin her også, men vi har ingen variabel å overføre nå gjennom postsystemet, fordi vi har lagt inn med felles variabel i objekt, i formskjemaobjektet. Og nå har jeg lagt inn bare én da, variabel. Det her kan vi legge mange vi vil, mellom enter og release. Så det, vi kan legge inn en hel struktur, altså hvis det er behov for det. Så vi bare sender melding om at nå er alt ok, ta imot dette her, og det kommer inn her. Så kommer det opp det her da, i denne rutinen. Og her tar vi også, og så har vi en sånn en enter-sak. Vi kan bare ta og kopiere. Så vi tar og låser for andre tråder, eller andre for hovedtråden også. Og nå er det sånn at vi ikke har den variabelen lenger fra Messenger, men vi har den fra denne F progress-variabelen, som da vil oppdatere denne komponenten, den progress-bar-komponenten. Så nå kan vi skrive F section release da, for å frigjøre igjen for andre tråder. Det her er da en grei måte å gjøre det på når du har flere variabler som skal inn. Vi tok bare én fortsatt da, tar den jeg hadde. Og vi har en struktur også, så det er mange flere muligheter på å gjøre det her nå. Sånn. Så nå kan vi se om det funker ved at vi prøver å kjøre det. Der kompilerer det. Og nå ser vi det at vi kan få den til å gå fortsatt, og få den til å stoppe. Sånn som før.